Hei alle sammen, og velkommen til Kjøkken i kjelleren spiller Resident Evil 7, episode 12. Nå er vi gikk tilbake i det gamle huset og fant godeste denne her rocket launcheren. Og det er, den var sykt heavy. Nå vet jeg ikke hva vi skal gjøre, så nå bare beveger vi oss tilbake igjen. Vi skal tydeligvis finne noe i det gamle huset. En hånd, sto det. Vi må lage dette her serumet. Vi må prøve å finne en lykt som skal henge på denne her. For å åpne døra så er det en sånn du trenger en lykt da. Så jeg tenker vi kjører på. Og det eneste lykta jeg kom på, det er den kjerringa, den gamle dama. Så vi går og prøver å finne den. Jeg skal bare ta opp en... så vi har en gunner klar, ja, altså. Nå skal vi ta hagla. Ja, vi tar hagla. Nå har vi 14 skudd til hagla, og det er kjempebra. Men nedi her... Åh, hun lagde seg gang. Åh, fader! Der er hun. Åh, fy fader. Fy fader, altså. Hva møter oss på toppen her? Ja. Det er enda et hus. Hvor mange hus er det de har? Det er jo helt sinnssykt. Ah. Nå kan vi åpne. Nå har vi snarvei. Snarvei gjennom her, da. Ok. Går vi opp eller dit? Jeg prøver first floor først, ja, altså. Jeg gidder ikke å gå noe annet sted. Locked from the other side? Ja, da må vi opp, da. I hid something nice here, trying to find it if I can. Det er sånn som vi fant... Det har vi finnet før. Denne her, den fikk sånne steroider. Vi går ned. Fader, huset her er så i satan creepy, fader. Er det mus, eller hva er det den lyden? Er det en do, ikke noe... Ikke noen sigarettsniper der. Ikke noe her. Gate is blocking the way, ja. Går ikke an å brenne det bort. Ikke noe her. Her, vet du. Shotgun shells, ja. Det var ingenting. Sjekker alle kroker og kriker. Hva er dette for noe? Psychostimulants, ja. Det er greit å bruke når man skal finne ting, da. Så vi må jo... Locked from the other side. Vi venter med å gå opp, vi sjekker alt her nede først. Fy flate. Vi bare... Sånn. Der gikk den opp, vet du. Der gikk den opp. Fertilizer, her driver de og gror. Hva kan vi lage da? Ja, vi lager flame rounds til rocket launcheren, ja, kult. Det er tøft. Da må vi opp da. Yay, yay. Ja. Å, fy faen i helvete! Fy fader, ass. Er det mulig? Fy... Faen, jeg skatt. Wow. Come on.
gonna miss you at all. Faen, hvor han da? Settle down. Settle down. Come in, champ. Stay and visit. Åh, oh, fy faen! Oh. Shit, ass! Fy faen, den kusa var stygg! Fy! Åh! Oh. Ah, nei! Nei! Fy fader, ass. Fy og... Åh! Oh. Fader, hvor jeg nå? Åh, driver av føder nå, eller? Hva ble det av, hva? Gonna get ya! Å, fy... Fuck! Shit. Hvor ble det av, hva? Oh. Det er bossfights her. Dette er sikkert ikke... Sikkert ikke... Wow. Fuck! Less is more. One shot, ja, ja, ja. Gotcha! Shit, ass. Fuck. Åh, vi løper opp igjen. Enden 20. Fader! Ah! Nei! Fy fader, da! Hvordan har du fått tatt da?
herregud. Oi. Shit. Åh, fuck ass. Fem superkuler igjen, er det det vi har? Hva er det vi skal gjøre med, ja? Åh. Wow! Nå dammer vi, det er jeg sikker på, ass. Ja. Told you so! Ok. Å fy flate, ass. Er det mulig? Hun var bare grisevanskelig, da. Men det må jo være et eller annet gimmick med hun også, sånn som det var med han... Immortal Jack. Vi finner vel ut av det. Jeg tror vi må ruste oss litt bedre. Vi går og henter Rocket Launcheren. Nei, jeg tror vi sier takk for denne episoden, ja. Og så prøver vi i neste episode å ta Marguerite. Mutated Marguerite. Se hvordan det går. Jeg tror ikke det går så bra, men... Jeg tror ikke det går så bra, men... Vi får bare teste. Så da sier jeg takk for meg. Så ses vi i neste episode av Resident Evil 7. Ha det!